Hvorfor meg? Jo, det er så jævlig å si. Du er jævlig utaknemmelig, du vet det. Nei, jeg er så jævlig selvopptatt. Stokke! Stokke! Og åpner liksom en helt annen verden for meg. Yes. Nå skal jeg gjøre noe ekstremt gøy. Fordi jeg skal overraske min kjære venninne Tara. Tara og Vegard! Som ikke har sett på to fuckings år. Jeg har blitt invitert på Fashion Week, så jeg har tenkt å invitere hun med. Og det blir jævlig spennende hvordan hun reagerer på det, for å si det sånn. For hun er jo ikke akkurat typen som liker sånne ting. Men det, tenk at vi tar den utfordringen sammen, oss to. Nå er vi på kjøpesenteret. Hei, hva? Åh, la det som jeg skal kjøpe noe. Faen, er det nepere? Hei! Du, jeg så at det var tilbud på disse. Hva gjør du? Hei! Jeg tenkte å besøke deg på arbeid. Du ser hvor du har havnet her. Har du kommet for å drite meg ut? Nei, jeg har ikke kommet for å drite deg ut i det hele tatt. Jeg har kommet for å kjøpe neper, eller hva faen er det for noe? Det er veldig hyggelig. Det er veldig men jeg har en agenda, jenta mi. Ikke noe jævlig nå. Nei, fordi jeg har blitt invitert på København Fashion Week. Og da var det ett navn som poppet opp, og det var selvåste orkideen, Tara Lina. Så jeg lurte på, har du lyst til å være med meg til København Fashion Week og dra på Holsveilevisning? Hvorfor meg? Ja, fordi vi har ikke sett hverandre på dritlegget. Tenkte det var dritkoselig. Og stå på tur. Ja, men jeg er jo ikke noen mote. Hvorfor spør du ikke Funkygine eller noe sånt? Nei, men jeg tenkte deg, for da kan du gjøre meg når jeg blir for mye. Jeg er som en luftballong, ikke sant? Så må du på en måte holde igjen. Ja, altså... Vær så snill. Ja, tusen hjertelig takk, ja. Du faen, Tara, se på oss to på Fashion Week. Det er helt grise. Altså, vi har jo gått på samme skole i 10 år. Vi begynte på samme barneskole, vi gikk på samme ungdomsskole. Nå var vi ikke på ungdomsskolen, vi på en måte ble venner. Og Tara var på en måte en av de første personene som liksom aksepterte meg og liksom fikk meg til å føle meg utrolig bra. Og jeg syntes det var gøy å være den morsomme sassy meg. Det var så nydelig da. Så det vennskapet ble jo veldig sånn sterkt veldig fort fordi hun var så åpen og fin, og jeg klarte liksom å være meg selv. Det var liksom første gang jeg klarte å være meg selv på ungdomsskolen, som er jo jævlig vanskelig. Så det var bare sånn, derfor bare blomstret det opp. She's been there from the start. Treningsrandi har tatt på seg flotteste Nike-klærne. Er klar for å ta Copenhagen Fashion Week med storm. De har sett Insta-stories fra de som er nede. Og det er jo, altså... Ikke sant? Er det her motbevisning, eller? Men hvor faen er Tara? Hva skal jeg si? Jeg var veldig sånn opptatt av å liksom blende inn med alle de andre som var sånn idrettsfolk og hatt dette der, mens Tara var litt mer den... jeg bare hører på henne når jeg sitter og prater her. Hun var den, hva skal jeg si, litt mer alternative personen da, som var med de litt mer alternative menneskene på ungdomsskolen da, som var litt mer sånn den gjengen som var litt sånn, hadde litt blått hår her og litt... Slitte strømper og jeg vet da. Hun er veldig sånn mørk i stilen. Jeg har liksom hele tiden vært sånn, lyst til å forandre stilen hennes. Det har vært helt grusomt. Så jeg har vært sånn en typical gay som har vært sånn fashion. Og Tara har vært sånn, I don't fucking care. Jenta mi! Hei, Tara! Hva er det sånn? Men du har jo fått sånn daybag og greier. Ja, det koster ikke mye. Nå føler jeg så sykt at vi er med på charterfeber. Som egentlig har vært vår drøm. Oi, shit, jeg la Mac'en løs oppi der, jeg. Har råd til ny igjen. Tror du Janka Pagliani er det? Janka Pagliani, ja. Hun var garantert det. Tara er seriøst verdens morsomste menneske. Hun er den morsomste jeg vet om. Jeg vet at vi to på Fashion Week er bare en sånn... For hun er så flink til å liksom sånn roe meg litt ned. For hvis jeg hadde dratt litt alene, da fyker jeg av gårde. Men jeg vet at Tara da står på sidelinjen og bare sånn, nå må du roe deg kraftig med det dåsene som er her, ikke sant? Vi utfyller hverandre så jævlig bra på det området, så derfor er det perfekt å ha med Tara til København. Er du klar for å oppleve femstjerner? Ja, gjør det. Nå kommer det folk når det bare går inn. Ikke noen sånn voldsomme reaksjoner fra flight for de som bor her for fast. Å, fytte gracias! Dette var jo et rom!
Hva faen er det her for noe? Oh my god, I love this! Så her er klærne, holes. Vegard, ja. Helt alvorlig talt, syns ikke du det her er sjukt? Jo, jeg syns det er veldig flott. Du har fått egen yoga-værelse? Men jeg har bodd på veldig mange steder. Det er så jævlig å si. Nei, men det har jeg. Oppriktig. Men det er, fy faen i helvete, jeg ble skikkelig overrasket, altså. Tara, oppi her skal du sove. Du er jævlig utakknemlig, du vet det. Si takk da til VG! Takk til VG? Ja. Jeg får meg de som burde si takk. Så mitt forhold til mote er ganske homofilt. Jeg er ikke den personen som har vært sånn eksperimentert masse med klær og sånne ting. Jeg har vært veldig basic, vært sånn veldig følg strømmen på videregående. Var det sånn keg. Det var Gant og Ralph Lauren og hele den pakka der. Aldri vært noen sånn visionary på det området der. Har ikke vært noen sånn folk har sett meg bare sånn, du har så kul stil. Aldri. Men jeg er den personen som har sittet og sett The September Issue, en sånn Vogue-dokumentar fra 2007, har jeg sett tusenvis av ganger. Alle modeller, Kate Moss, jeg liksom fascinerer meg så sykt over liksom den verden og Fashion Weeks. Men jeg har liksom ikke tatt det sånn ut. Det er ikke sånn at jeg har gått rundt i Stockholm med kappe og vært sånn «Yay, I'm a fashion designer». Sånn har jeg ikke vært. Nei, men du er flink, Vegard. Jeg er veldig stolt av deg. Se på deg nå. Hæ? Femstjerns hotell og den suita og klær som henger i persienne når du kommer inn. Persienne! Jeg er kjempeglad på dine veien for at du har klær, men jeg har ingen klær. Nei, men det er det vi skal fikse i morgen. Ikke, altså, det er ikke negativt ment, men erfaring vet jeg at når du sier det, så blir det sjeldent fikset. I morgen er det shopping, få motegreiene på, stelle oss. Få selvtilliten opp, komme, og så rævpuler vi den holdsveilevisningen og viser dem hvor faen vi er fra. Mm. Stokke! Stokke! Vegard, pass! Ja, men herregud, vi er jo ikke påkjørt. Da kjører du ikke på meg. Se her, da! Akkurat innenfor mitt budsjett, da. Ja, 100 kroner, 50% og greier. Ser du noe fint? Kjøpe de tre. Nå skal jeg ha noe å velge mellom. Det er greit, liksom. Og tjene flere mil i året. Nei, herregud. Kan du holde det 2 sekunder, Tara? Vegard, men Vegard, nå bare vandrer du. Hva gjør du? Jeg ser. Jeg tror jeg har sånn limited amount of time på andre. Og så er dette mitt. This is my amount of time that I need to spend on myself. Neida. Skal jeg prøve den? Den var dritkult, Tara. Nei, gud, så flott. Den var fin, den da. Dritfint, flott. Da er det meg. Det er ikke sånn at du bare sa ja til den skjorta så fort fordi at du hadde noe du måtte handle selv, eller? Hæ? Hva er det du kjøpte for noe igjen? Tara, den var dritfin. Men helt oppriktig, folk sier til meg at jeg er selvopptatt. Men jeg skjønner, er jeg så jævla selvopptatt? Vennene mine har jo for meg noen ganger en drikkelek på fors, alle gangene jeg styrer samtalen over til meg selv. Men jeg føler ikke, jeg føler helt jeg relaterer til folk. Hvis folk sier sånn, herregud, jeg trente, så var det sånn, ja, det gjorde jeg også. Eller sånn, og jeg er deprimert, ja, men jeg også. Jeg føler liksom, vi fant noe til Tara, og så er det meg. Nå trenger jeg å finne noe. Tar den jakka her, og så tar jeg den hvite t-skjorta, så tar jeg de solbrillene, og så er vi faen meg good to go. Men Vegard, det er ikke mye gøyere hvis vi bare driter i alt det her, og så kler vi oss heller ut som Spider-Man og Ariel. Er det noen som vil ta bilde av oss, eller? Jeg bare skyter i vei. Er det ikke noe stressende? Problemet mitt er jo det at selvtilliten min går så jævlig mye opp og ned i løpet av en dag. Men du er jo så flott og fin. Og... Jo, men jeg er usikker på mote. Jeg er veldig den personen som er sånn, jeg vil være... Når jeg drar til Polen, så har jeg lyst til å snakke polsk, og at de ikke skal skjønne at jeg ikke er derfra, skjønner hva jeg mener. Jeg vil alltid liksom blende så kraftig inn med mengden, egentlig bare sånn... For det er fordi de ser på, så er det sånn, hva gjør dere, hvem er dere, hva... Jeg hater å være sånn under, sånn, være en usikre, liksom. Jeg hadde ikke vært stresset hvis jeg var der. Det er målet mitt for i dag, ikke gå med senka skuldre. Og prøve å få blikkontakt med folk. Ikke være så jævlig redd for å se folk i øynene. Målet mitt er å takle 3 modellene som står på scenen. Sklitakle dem. Rett i sideflesket, og de faller om i skrittet på Janka Poliani. Fy faen, da er det fest. Nei, få meg vekk! Er du klart, Tara? Er du klart å ta det? Er du klart å ta det igjen, gutta? Jeg fikk øyekontakt med en fotograf, ja. Og så bare tok han kamera sakte ned. Og da har jeg... Ja. Bare smil nå, Vegard. Og nå?
fyker det på med fashionista som trer ut av bilene, og meg og Tara står der og bare... Det eneste jeg trenger da, Janka Pilane, som varmer hjertet mitt. Da trenger jeg faktisk litt Janka. For hvis Janka hadde kommet, så hadde jeg følt meg litt sånn trygg. Se nå, nå kommer... Åh, se, se. Det er sånn som går, ja. Se nå, hvordan gjør det. Dette har hun øvd på hjemme. En til. Hun er veldig god. Her kommer det to nye som skal inn i flammene, og de snur seg rundt. Det er frakker av lær og lakk, og det er så mye greier. Og de bærer det som en sånn... Hei! We're used to this, ikke sant? Og jeg kom med den ballongbuksa litt usikker. Jeg vil bære det med selvtillit, men jeg føler folk ser og sånn. Ja. Åh, er det på Fashion Weekend da? Hæ? Prøv å være noe fashionist her litt. Men hvorfor har de planta busker midt i? Er det liksom en greie? Kanskje det er et litt sånn velkomsttegn til meg, som jobber i blomsterbutikk. Kan gå klart, Tara. Mote. Meg, Dorte! Sitter du på enden her og gosser deg? Jeg tror du sitter på enden der, faktisk. Sitter jeg der? Ja. Men skal vi sitte her på enden og dømme familien din? Det blir koselig. Tror du Dorte er på bakrommet og sier til Maria? Ja. Du må få henne vekk! Får du plassert meg ved siden av din? Nå tørker jeg snøret meg på genseren min igjen. Du må stoppe meg med å gjøre det. Vegard. Åh, ja, jeg skjønner at det ser jævlig ut. Jeg gjør det. Men ja, det er sånn som skjer. Jeg soner helt ut. Så jeg glemmer Tara litt. Jeg gjør det, jeg innrømmer det liksom. Det skjønner jeg på en måte er dumt, men jeg bare... I'm working. Jeg må fokusere. Hvis jeg snakker med en person, så kan det faen meg noen kan skyte en annen ved siden av meg. Jeg er sånn... Oi! Det er veldig rart. Jeg vil ikke at han skal liksom, prøve, og, altså, han skal ikke ha det hyggelig for at han skal inkludere meg. For jeg bare vet ikke hva jeg skal si, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Men det pleier å skje, akkurat det her. Viggo vennerløs på øynene. Så bare stå i det. Hva sier du for noe? Ingenting. Det er Polian. Det er faen meg Janka. Det er Janka. Nå følte jeg meg liksom trygg igjen. Jeg følte meg litt trygg igjen, faktisk. Jeg ble litt sånn, nei, Janka her. Da kan du bare rulle og gå. Landsmoderen. Lands. Så fin hun er. Ja, det var jævlig bra, og jeg ble jævlig rørt av at Dorte Skappel ble rørt. Ja, jeg vet det. Jeg satt med siden av en gåsrud når de barn løper ut, og jeg bare... Janka parallelt. Ja. Herregud, har du dratt deg på? Ja, faen meg. Flynn hele veien jeg sitter ved siden av Dorte, og hun fossgriner når jeg sitter ved siden av. Nei, men du kan ikke sitte her. Jeg sier ikke her, jeg bare står. Det var veldig gøy, det var den første fashionvisning. Dette er Tara forresten. Hei, Tara! Janka, det blir så trygg når du kommer inn, ja. Vi blir det, ja. Vi sier at du er mora av fashion, så når vi så deg komme inn, så var det bare sånn, der er Janka, der er han. Ja, så jeg motherly ut. Ja, det var veldig sånn, her kommer selvaste. The mother of fashion. Vi snakkes til sommeren, da. Ha det, Janka. Ha det. Yes. Jeg elsker Janka. Hun er så på. Det var rett, I love her. For å si det sånn, jeg vet at jeg ikke kom til første rad på Fashion Week på grunn av stilen min. Det... kan vi jo konstatere her og nå. Det er ikke sånn at Holsen er bare sånn, du har så inspirerende stil, Vegard. Kom og sitt på første rad, da. Det er vel mer det at, I have followers and I'm a celebrity, so I get invited. Men den fashion-delen av meg som har ligget på rommet hjemme hos mamma og sett på altså, så mye Vogue og så mye Annie Leibovitz, og endelig for å sitte på første rad med bena i kors og se sur ut, it was a fucking dream. Wow, det var god. Mm. Jeg synes det var så gøy. I starten synes jeg ikke det var noe hyggelig, men så koste jeg meg veldig. Men jeg synes det var veldig hyggelig å være med deg, det er jo lenge siden. Det som jeg alltid sier til folk når folk er sånn, ja, Tara, da henger ikke dere sammen, så er det veldig sånn, at vi har liksom seriøst ikke vært sammen nesten på to år. Mm. Men når vi er sammen, så er det jo rett tilbake igjen. Ja. Det er jo ingenting som er liksom sånn annerledes, egentlig. Nei. Hvorfor økonomien din og... Du er seriøst den morsomste personen jeg vet om. Jeg ler ikke. Hva er det? Jeg blir så genert. Og så var det vi ble kjent, egentlig. Ja, hvis jeg forteller min side av det, da. Ja, because this is my series. It's my point of view. Mm. Det var en sånn usikker unge som var litt sånn dratt mellom high school musical og håndball, hvis du skjønner. Du og liksom dine venner fikk jo meg til å føle meg normal, på en måte. For jeg var jo ikke normal. Jeg var sånn, we're all in this together i
håndballgarderoben, liksom. Tara var den første jeg sa det til også. Jeg husker jeg så godt. Jeg sa bare sånn, Tara, jeg jo homofil, og hun bare... hun bare, ja, jeg vet jo det! Og hun var helt sånn... For Tara har jo spurt om det før, og jeg husker Tara var sånn, du er homo. Jeg bare sånn, nei, hun bare, jo, du er litt homo, vel? Og jeg sånn, jeg bare, nei, nei, nei. Jeg bare holdt det tilbake. Hun åpnet liksom en helt annen verden for meg. Jeg visste ikke at det, nesten ikke at det fantes sånne mennesker som bare sånn dreit fullstendig i hva du er, hvordan du er. Det var bare sånn, det var på en måte kult da, å bare være deg selv. Jeg sier alltid når folk spør meg, hvordan er jeg egentlig Vegard, så ja. Han er verdens beste fyr. Etter pappa, så klart. Men jeg mener, jeg sier alltid det. Herregud, vi bare havner tilbake, og vi ler, og vi har det sykt gøy sammen, liksom. Så jeg bare... Vi begge må selvfølgelig bli bedre på liksom, å holde kontakten. Tara bor i Oslo, jeg bor i Stokke, selvfølgelig. Men det er sånn, vi må klare å se hverandre mer enn fucking 2 år imellom. Men kan vi ikke si sånn at jeg prøver å komme litt ofte til Stokke? Nyere tider! Flotte negler jeg på deg, Jette Amir. Takk. Nå må vi flyskrekken. Men hvor faen er hjem nå? Hjem er da hjertet. Den var den. Oi, nå rapet jeg igjen.